Den redningen kommer jo oss tilbake til. Min svigerfar bodde på Røla og Central Park. Skal vi gå opp og se om vi finner det der kjøpte i andre etasje, selv om jeg ikke har vært der? Språklærerdag her på F21. Denne konferansen et samarbeid mellom Landslaget Moderne Språk, Tysk Forum, Fransklærerforeninga og Den Norske Spansklærerforeninga. Vi startet samarbeidet i 2009, der vi arrangerte språkdag på Universitetsbiblioteket i Oslo, og dette samarbeidet har blitt videreført på årets konferanse. På vegne av Landslaget Moderne Språk så vil jeg gjerne takke Signe fra Tysk Forum, José Maria og Sonja fra Spansklærerforeningen, og André fra Fransklærerforeningen samarbeidet. Vi har hatt mange hyggelige møter, og det har ført fram til dagen i dag. I tillegg så vil vi takke F21, rektor og leder for engelsk og fremmedspråk her på F21, Lisbeth Brevik forteller litt om hvordan de jobber med det perspektivet. Det er spennende å få lov til å ta en ny skole i øyesyn. Her ligger mange av de tekniske løsningene for framtida, som kanskje er nødvendig for mange av de nye tendensene i fremmedspråksopplæringen. Det er mange måter å lære seg språk på. De som skal lære veldig, veldig mange gode forelesere, vi gleder oss til å høre dem. Og så er det de litt tristere nye tendensene, i hvert fall i forhold til Landslaget Moderne Språk. Det er at ingen lenger melder seg inn, eller svært få melder seg inn i organisasjoner som Landslaget Moderne Språk. Svært få sender inn artikler til bladet Språk og språkundervisning, og det er derfor, med en stor grad av vemod, at jeg på vegne av det... Jeg valgte å ta denne og holde i hånda, i stedet for den som pustet til bordet mitt. Vi får se om det blir et godt valg. Velkommen. Mitt navn er Risto Previk. Jeg er fagpedagogisk leder i språk ved Fyrstikkalléen skole. Helt ny skole. Dere har fått sett noe av skolen på vei hit. Auditoriet vårt, som vi bruker mye, og som er veldig godt å ha, både når vi har lyst til å da kjøre felles forelesninger for elever, og ikke minst så er vi relativt booka fra utdanningsetaten, som da mener at vi har bedre lokaler til å møte dem enn det de har sett. Jeg skal si litt om skolen, hvordan vi er organisert i forhold til språk, spesielt da med fokus på forsert løp og mestringsgrupper. Jeg tenker at jeg tar imot spørsmål til slutt. Bortsett fra at hvis det er så tilbyr vi tysk 2, fransk 2, spansk 2. Vi har også valgt å tilby spansk 1. Det var såpass stort ønske om spansk, også for de som altså ikke har hatt spansk fra før, at vi valgte å gjøre det. Veldig glad for det. I tillegg på programfagene så tilbyr vi da tysk 1 og spansk 1. Fransklærerne våre er ikke veldig fornøyde med at vi ikke tilbyr fransk som programfag. Dette handlet rett og slett om de elevene som søkte her i fjor, og det vil si at vi nå da har kartleggingen på hva som det er ønsket om videre, så dette kan forandre seg. Vi tilbyr også internasjonal engelsk, og som vi skal si litt mer om også, så er dette et fag som faktisk da har fått større oppslutning enn det som kanskje er. Vi håper altså å få til begge tingene. Det må være samtidig som noen er i utlandet, fordi at de elevene som har fremmedspråk og av en eller annen grunn ikke ønsker å være med til utlandet, så tenker vi dette som et alternativ. Men samtidig så håper vi at det kan være et tilbud kanskje også mer spredt over året. Men jeg må inn i diskusjoner. Jeg har foreløpig bare fått én kontakt med én positiv respons på det. Vi har ikke løst det praktisk enda. Hvordan har du tenkt deg finansieringen av det på noen så far? Det var det vi sa i stad, at jeg har ikke noe godt svar enda, rett og slett. Jeg har en del tanker, men jeg vet at det er ikke godt nok som svar. Ja, de kan bli trukket ut på VG1 også. Mens de går i 10. trinn, så kan de da bli trukket ut både i VG1 og i 10. trinn. Men det vil jo si at hvis de blir trukket ut i 10. trinn engelsk, så har de jo såpass mye høyere kompetanse at det vil nok ikke være noe problem. De rett og slett bare skaffet seg høyere kompetanse. Ja. Takk for invitasjonen. Gratulerer med et fantastisk nytt skolebygg.
Og det var veldig spennende å høre hvordan dere jobber her på denne skolen. Jeg kommer nok til å ta dere litt tilbake til realitetene. For det er ikke like rosenrødt overalt i Norge. Men jeg tenkte først å komme med en bemerkning angående nedleggelse av LMS. Brømmestrandsenteret beklager veldig hvis det er det som blir resultatet. Og vi hadde et møte i fjor hvor vi innkalte alle språklærerforeningene i Norge til Halden. Fordi vi mener at dette er en veldig viktig gruppe i det skolepolitiske Norge. Og det vil jeg gjerne understreke også for dere. Av og til så trenger vi noen som bråker litt. Og av og til så er det noen som mener at fremmedspråksenteret skal bråke. Og da må jeg fortelle dere at det, vi er ikke noen bråkmakere. Vi tilhører embedsverket. Min øverste sjef er Kristin Halvorsen. Og selv om jeg kanskje ikke skulle være enig med henne alltid, så er det ikke slik at jeg kan gå ut i pressen og si noe annet enn det som ministerne har. Jeg hentet fra Fremmedspråksenteret sine hjemmesider, hvor vi har egne notater så fort vi får nye tall. Vi har fått nye tall denne uka, men de har vi ikke fått bearbeidet ennå. Som gjelder for videregående, så der må jeg bruke tallet. Bare for noen uker siden så ville jeg sagt arabisk-arabisk, som et av dem. Men nå er vi liksom inne i en utvikling i mange arabiske land, hvor vi liksom ikke riktig vet hvor enden blir. Altså blir det at man heller lukker seg inn, eller vil det bety en åpning, ikke sant? Så disse tendensene er jammen vanskelig å stå. Fordypning på ungdomsskole er da omtrent litt over 20%. Og det er jo en situasjon som vi har hatt forholdsvis nå i flere år, men det kommer inn en ny ting her. Og jeg har glemt min laserpen, men dere ser kanskje tredje linje nedenfra arbeidslivsfag. Arbeidslivsfag er, selv om vi forsøker å begrense dette her sånn, så skjer det at man bytter. Og hvis dere ser på disse tallene her, så blir jo faktisk situasjonen ikke så veldig positiv. For det som vi da ser her, når man da har gått et treårig løp, så har vi faktisk mistet 10% på fremmedspråk. Jeg regner med at vi kan komme opp mot en tredjedel av et kull som da velger noe annet enn fremmedspråk, og at arbeidslivsfaget da kanskje kan bli en valg som vi har hatt på yrkesfaget. Vi jobber nå veldig sterkt på fremmedspråksenteret for å bidra til at man får nye undervisningsressurser i engelsk på yrkesfaglig studieretning. Vi er litt forsinkede, men vi får prøve å være effektive under pausen. Så det er noen kaffe og frukt og kjeks oppe. Så enten kan dere gå helt opp her, for jeg ser døra er oppe der oppe. Så ned innfra og opp igjen. Men skjønn meg, nei, nå er jeg dum her, selvfølgelig. Alle må ned gjennom døra her, fordi Sonja skal dele ut eller lodde.
Klager. Linjen her sånn. Skal være litt rask. Fremmedspråk fellesfag. Vi ser igjen at spansk er størst. Det er ikke bare på ungdomsskolen. At spansk er størst. Spansk er størst også nå på videregående skole. Tysk som nummer to, og fransk som nummer tre. Ja,
Jeg har det ikke selv på jobben, men det er veldig et interaktivt tale som kommer fra PC og, speiles på tavlet via prosjektor. Ja, kjempebra. Ja, ja, og så kan man altså, gå til tavlet og, bruke den og så videre. Ja. Det skal være veldig bra for matte og ja, det har det, sikkert. Ok, så det er riktig. Det er Smartboard. Det er et interaktivt tavle som virker med, som en iPhone eller iPod Touch, hvis dere er her. Det er bare å trykke på, og det er ting som skjer. Den er koblet til en korrektor og til en data via VGA-kabler og USB. Sånn. Og så vi bruker en, sånn programvare som heter Notebook, som er den programvare jeg bruker nå. Så det er nesten som PowerPoint, men det er masse ting vi kan egentlig gjøre med det. Så det er smartboarding. Vi som bruker Mac her på skolen, vi trenger en liten overgang for å koble projektoren til smartboard, men dere som bruker bare vanlig PC kan bare bruke den VGA-kabelen dere her på, maskinen. Ok, så smartboard og meg. Det er egentlig noe jeg liker. Jeg hadde aldri hørt om smartboard før jeg kom til Norge. I Frankrike, vi begynner med fronter i noen skoler nå, egentlig, så dere kan se den forskjell. I fjor var jeg i Nannestad, videregående, på praksis. De prinsippene som, språkpermen innehar, det er jo, jeg bruker å kalle det for nirvana, elevautonomi. Altså, det er på en måte det, det er jo det vi alle streber etter som lærer, er jo det å få elevene til å kunne lære hvordan de skal lære, altså den livslange læringen. Og da tenker jeg ikke på altså den, det begrepet man hadde i, for en tid tilbake som heter ansvar for egen læring, som ble veldig misoppfattet hvor man liksom bare kastet det her barnet ut i bassenget uten å kunne svømme, og, håpet på at det skulle klare seg selv og finne ut hvordan det skulle svømme seg selv. Da. Men, det vi alle vet nå, at vi legger det begrepet, er jo at vi som lærere skal veilede eleven i å finne ut hvordan de skal lære. Og det er på en måte sånn øverste målet enn nirvana da. Men det, er jo... Sånn. Da kommer dere kanskje igjen. Nå har bildet som har tatt nede i gangen her, som illustrerer da det F20. Ja, men først tar vi agendaen nå. Ja, da skal vi starte med en liten introduksjon. Og så si litt om prosjektet, for det er initiert av Prøvekrogssenteret. Skal vi si bittelitt grann om Kryls historie, og litt om hvorfor vi har Kryl, vi bruker Kryl. Skal vi si litt om opplegget her på skolen. Utfordring og muligheter, og komme med noen konkrete spørsmål. Vi har to oppgaver som vi tenker skulle vise dere. Og så har vi satt her litt tid til noen spørsmål til slutt, hvis dere er ikke. Først så ønsker vi hjertelig velkommen til F20. Dere har vel fått en velkomst allerede, tenker jeg. Men vi var veldig spent på om ja, vi visste at det kom noen, men hvor mange. Det er veldig mye flere å høre på oss. Vi synes at det er veldig mye, så det er jo ikke noe problemer med, noen flere. Er det noen som bruker til eller underviser på? Ja, det er noen andre som har undervist på engelsk og fransk i dag. Nei, det er moro. Bra, bra, bra. Så da gikk jeg på den websiden som var godt kjent blant engelsklærere, tror jeg. BBC Skillwise. Og så gikk jeg inn på Grammar. Og her finnes det øvelser om verb-subject agreement. Og det er både sånn fact sheet, quiz, worksheet, men det er også game, da. Det er det som er årsaken. Og da skulle vi leke med en sånn Trevor Hunt. Og dette her prøvde jeg først i åttende. Det gikk
Kjempebra, vi var på nivå 1, for det er differensielt, selvfølgelig. Så vi starter her. Eller her, jeg kan egentlig trykke på. Sånn. Da var det sånn, level 1, spør the subject of the sentence. Sånn. Og da var det sånn at du skulle finne the subject of the sentence, subjektet. Og så hvis de har riktig svar, da får de lov å gå på trailer head. Så the music så dere kan ikke ha tilgang til fremtiden til den linken, så det jeg har gjort. Sånn som Espli inn med her i USA. Jeg har da kopiert linken på en nettside, så hvor dere da kan gå og hente den. Har du fått noe passord du kan komme på nettet her, eller? Altså, først må dere inn på nettet her. Ja, på nettet. Godt spørsmål. Jeg kommer inn da. Og for å komme på nettet, så må dere ha en sånn web-nøkkel. Altså, det er jo på den nettverket, den trådløse nettverket, så er det, den heter Utsikt. Utsikt, ikke så, internasjonal forskning angående formativ vurdering. Og som tredje del, se hvordan vi kan gjøre det i undervisningen. Og det er jo bare et forslag. Jeg skal bare presentere mulige måter å gjøre det på. Både for engelsk, fransk og spansk og sånne. Jeg har noen eksempler med meg. En. To, det er alt, ja. To, det er lokalt, hvis det er skolene som bestemmer om de skal prøve progresjonsmodell, eller om de skal prøve introduksjonsmodell. Ok? Hvordan, ja? Er det en oversikt om det? Det oversiktet vi har, i alle fall, vi har oversikt for 100 skoler. De 100 skoler som er i det forsøket, og som er distribuert over i hele landet. I region Sør, såkalt region Sør, det er omtrent alle har valgt progresjonsmodeller. Omtrent alle. Mens i region Nord, det er halvparten som har valgt progresjonsmodell, og halvparten som har valgt den andre. Hansen, jeg jobber ved Universitetet i Stavanger. Vi har dessverre mistet neseborten og fremmedspråkene, men spansk er fremdeles opp og går frem til juni. Det som jeg skal snakke om i dag, det er humor og tegneserier, og jeg har fått mine ex-kollegaer på fransk og spansk, de hjelper meg litt med input på de to språkene som jeg ikke har, som jeg ikke undervist i. Det som er aller viktigste er på en måte det generelle. De tenker at hva kan vi gjøre med den humoren som jeg mener at vi må ha mye mer av inne i klasserommet, men det er jo litt sånn provoserende at jeg står her og sier det, for jeg vet jo ikke noen ting om hva dere gjør. Så det er sagt. Så derfor så, denne her åpner litt. Ja? Ja, det er bare sånn perfekt kombinasjon. Ja. Andre? Altså, jeg går ut fra at vi alle er glad i å bruke litt tegneserier og karikaturer og sånn, så det er jo kanskje noe som er
er vanlig, men jeg hadde lyst til å legge litt vekt på hvorfor er det en god idé. Og det er jo sånn da at... smilet. Det tar jeg som et tegn på at dere har hatt en fin dag, at dere har lært noe nytt. At som jeg sa når vi startet, målet for dagen er jo at vi skal få noen ny innsikt i fellesskap. Og det er dette jeg har down. Om hvis dere bruker den i... Jeg er ungdomsskolelærer, så jeg er vant til å si at liksom, hvis elevene har nådd målet, så skal de ta tommeren opp. Hvis de ikke har nådd målet, så er det tommeren ned. Og hvis de har nådd sånn halvveis, så skal de ta tommeren her. Men det er veldig sånn enkel egenevaluering på slutten av en time. Så har vi nådd målet, og innsikt, det er veldig bra. Det er den enkleste egenevaluering. Vær forsiktig, jeg filmer. Ja, har vi nådd målet, dere? Ja. Men dere, vi har hatt masse spennende forelesninger, vi har hatt det koselig sammen, vi har spist pizza, vi har fått sett på F21. Det var vel på en måte den raskeste oppsummeringen av dagen man kunne få. Dere har lov, jeg har gevinster. Skal vi bare gjøre det? Skal vi spørre deg om noen som ramler deg lov først? Ja. Er det noen som ikke fikk lov til skap på de to gangene jeg forsøkte meg på det? Anita! Og så en ting til. Ingenting ville glede de av oss som sitter i styret gjennom mest i dag mer enn om det dukte opp 5, 6, 7 stykker av dere på årsmøtet den 12. april og sa vi har lyst til å drive organisasjonen videre. Jeg blir gjerne med og fortsetter sammen med dere, men vi er nødt til å få flere folk inn i styret.